gåsehud og ble litt rød. Og syns at det her var den flotteste avslutningen vi kunne få på denne dagen. Vi har hatt fullt hus fra morgenen av, og vi hadde en fantastisk vakker seremoni i Falstadskogen. Og så har vi hatt en bespisning og mat og masse folk og glede. Og så får vi disse her til avslutning. Helt utrolig. En skikkelig applaus!